Jeg tror folk er veldig opptatt av å leve i det behagelige. Det er jo, det ligger i menneskets natur. Men å tørre å gjøre ting som man kanskje er litt redd for, eller synes er skummelt. Jeg synes det er litt skummelt å være podcastgjest i dag. Kjære ørevenner, kjære seere der ute, vi klar med en ny episode av Fotopodden. For noen uker siden så hadde vi en episode hvor vi snakket om hvordan man kunne skaffe seg et levebrød med foto. I dag har vi en litt tilsvarende variant, denne gangen med video. Og til å hjelpe oss med det så har vi fått besøk av Maria Sørli. Jeg kan ikke si fra hvilket selskap, for du driver jo 3 selskaper, gjør du ikke det? Jo, det gjør jeg. Er det det som må til for å skaffe seg et levebrød i en video? Det tror jeg ikke, men jeg tror det er bra å ha flere ting å leve av. Mm. Og det har på en måte blitt litt til mens jeg har gått, at det har videreutviklet seg. Så jeg driver da Sørli Media, som er et selskap som driver med videoproduksjon. Har jeg drevet siden jeg var 17 år gammel. Og så er jeg eier i noe som heter Her. Hun etablerer ressursprogram. Og så driver jeg også noe som heter dinbryllesfilm.no. Ja, så da har du litt forskjellige bein å stå på. Men er det sånn at du har hoppet av utdannelsen for å drive med dette her? Jeg har nok alltid tenkt at jeg skal ikke studere foto og film, fordi man kan lære seg veldig mye selv. Og så kom korona, og jeg som veldig mange andre mistet mye oppdrag. Mm-hmm. Og da tenkte jeg at hvis jeg skal studere, så er det nå. Og da begynte jeg på film og TV, og fikk et veldig, veldig godt inntrykk. Man kommer inn i en klasse med 70 andre som driver med det samme, og fikk veldig, veldig mange gode bekjentskaper. Men så begynte jeg nok litt ut i studiet og føle at, men jeg lærer jo ikke noe. Fordi du hadde jobbet med det tidligere? Eller? Ja, altså studiet er veldig lagt opp av at man skal lære av hverandre. Mhm. Og jeg likte å komme på skolen fordi det var hyggelig å være med folka, men jeg følte ikke at jeg lærte noe. Og så ble det en sånn konstant dragkamp mellom eget selskap og skolen. Ja. Hvor burde jeg være? Her føler jeg at jeg lærer noe. Jeg lærer mye ute i felt, men jeg føler ikke at jeg lærer så mye på skolen. Og til slutt da så måtte jeg sette meg ned og faktisk ta et valg. Og da ble det å droppe ut. Ja. Det er vel ikke kanskje noe vi anbefaler for alle, men selvfølgelig det er jo helt individuelt hva som passer for hvem. Absolutt. Så, men du begynte da du var 17 år, sier du, med dette her. Ja. Hva, holdt på å si, hvorfor og hvordan gjorde du det? Fortell litt om bakgrunnen der. Jeg har alltid hatt en veldig stor lidenskap for film og foto. Og så tenkte jeg egentlig først at jeg skulle bli advokat, sånn som pappa. Så første år på videregående også, så er jeg kjempebra karakterer, fordi jeg skal jo gå jussen. Og så setter pappa seg ned med meg, og så sier han sånn, men Maria, hva er det du egentlig vil? Og det var en veldig fin samtale, for det var jo å drive med film, men så tenkte jeg at jeg tror det er veldig vanskelig å leve av. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal leve av det. Men så sa pappa at det kommer du til å få til. Og etter det så har jeg egentlig bare tatt litt sats. Jeg vet ikke helt hvor det kommer fra, jeg har bare alltid hatt lyst til å drive med film, alltid tatt frem et kamera og filmet masse. Og da startet jeg selskapet mitt. Ja, for andre 17-åringer som har lyst til å drive med film, de finner jo frem et kamera eller mobiltelefonen, og så filmer de litt, og så legger de ut på YouTube, og så synes de det er kjempekult når de har 14 følgere, og så lager de en ny film til, og så har de 20 følgere. Og så sier de, ja, jeg er YouTuber, og det er det de gjør med film. Hvordan er du 17 år og kommer noen vei? Hvordan får du oppdrag? Hvordan får du gjort noe? Ja, det er et gøy spørsmål. Jeg tror jeg har litt den der gründerskapen i meg. Jeg liker å drive selskap, jeg liker å utvikle selskap. Jeg startet da jeg var 17 år, og hadde jo ingen kunder, og så bestemte jeg meg for at jeg må begynne firma. Så jeg sitter på skolen på Brønnøysund, oppretter da firma, og så tenker jeg sånn, hvordan skal jeg få mine første kunder? Og så jeg sitter hjemme i et Word-dokument, og så skriver jeg, så lager jeg en liste over hvilke kunder er det jeg har lyst til å jobbe med. Og så gikk jeg inn, og så lagde jeg en liten analyse på disse kundene sin nettside. Et eksempel er YouWish. Og da fant jeg ut sånn, dette her gjør de kjempebra, det her må de gjøre mer av. Og de viste mye opplevelser, men ikke noe film. Og da tenkte jeg sånn, ok, men her kan jeg komme inn og hjelpe til da. Og da var jeg nok litt ballsy når jeg ser tilbake på det som 17 år, men jeg sendte de en mail, og så var jeg sånn, hei, jeg har sett på nettsiden deres, dette her er kjempebra. Hvis dere bruker video her, her og her, så kan det bli veldig mye bedre, og jeg tror det kommer til å få enda mer salg. Og så skrev jeg nederst at, la meg filme en film for dere, helt gratis, og hvis dere er fornøyde, så tar vi et møte. Og et møte ble det, og det ble en fast kunde i mange år, og det gjorde jeg med veldig mange kunder i starten.
Jeg skjønner ikke i dag helt at jeg turte, men jeg tror nettopp at det at jeg turte å være litt frem på, og på en måte være sånn, prøv å bruke meg, og så tar vi det derfra, gjorde at jeg fikk mye oppdrag i starten. Mm. Altså, det er jo litt sånn at hvis du ikke har noen kunder, så har du jo ikke så mye å tape. Mm. Og hvis du ikke har betalt for det første oppdraget før de er fornøyde med det, så har du jo på en måte heller ikke noe å tape annet enn jobben du har gjort. Ja. Så fallhøyden er ikke så veldig stor. Nei. Men du må jo ha vært dritnervøs på det første oppdraget for den første kunden som 17-åring. Ja, og jeg tror det er det som er bra, for man har så lyst til å levere og vise hva man er god for. Mm. Og ikke minst hva det kan gjøre for selskapet. Jeg mente at de kommer til å få veldig mye mer bookinger av å nettopp vise følelsen av å gjøre opplevelser. Og sånn ble det jo også. Mm. Så ja, jeg tror man må tørre å gøtse litt. Og så sette seg ned og tenke på hvem vil jeg jobbe med, og hvordan skal jeg komme meg dit. Mm. Jeg får jo ukentlig eller oftere enn det e-poster fra et eller annet selskap som har analysert nettsiden vår og mener at de kan forbedre den veldig, og så kaster en søppelkasse og bruker ikke mer enn 10 sekunder på den. Hvordan skriver du en sånn e-post og får den til å bli lest? Jeg setter meg skikkelig inn, hvis jeg skulle lurt hos dere, inn i foto.no, sånn at når du leser den mailen, så føler du at hun her har kunnskap. Hun har ikke bare satt seg ned og bare satt seg med noe sendt, som hun mest sannsynlig har sendt til 50 andre. Jeg skriver veldig sånn egnet mot dere, og tør å kanskje være litt direkte med dere, og så prøver jeg å vise min verdi samtidig, da, sånn at du skal tenke at, ok, hun her er det verdt å snakke med. Mm. Og da retter du det mot bedriftskunder, og der burde jo være litt penger å hente. Mm. Hvorfor trenger du masse andre selskaper å si noe da? Det er rett og slett fordi at Sørlig Media startet jo for 6 år siden, og driver selv, der er jeg eneste ansatt. Og så i din bryllupsfilm så har vi hatt en ganske stor skalering og veldig økt etterspørsel. Og derfor så har vi fått inn da to til, Emma og Ingrid, som jeg nå jobber sammen med. Og da fant jeg ut at det beste nå er å trekke din bryllupsfilm ut av Sørlig Media, sånn at det blir et eget selskap. Og at de kan styre mye av da driften i det, sånn at jeg nettopp kan fokusere på de andre selskapene som jeg jobber med. Ja, nettopp. Så du starter opp og trekker det ut og starter opp og... Ikke trekke meg helt ut, nei. Sånn som i bryllupsfilm, det er så mye hjerte i det, og det er jo et selskap man har bygd opp, så det betyr jo alt, så veldig inkludert i det, og filmer en del bryllup selv. I år hadde jeg vel nesten hver eneste lørdag, mens nå neste år så kommer jeg nok til å ha 4-5 bryllup, sånn at Ingrid og Emma kan ta litt over, fordi jeg er nødt til å fokusere på Sørlig Media. Ja. Og så har du Her. Ja. Det, jeg kikket så vidt på det på nett, og det virket jo veldig lite kommersielt. Mm. Fortell om det, for det virker jo ut som en sånn idealistisk sak, ja. Du brenner for. Det er det virkelig. Her står for Hun etablerer ressursprogram, og de skal hjelpe yngre kvinner, spesielt da unge jenter, ut i næringslivet. Og det er en veldig hjertesak for meg. Jeg skulle gjerne sett flere kvinner starte bedrifter og drive bedrifter, og ikke minst i filmbransjen. Der møter jeg mest menn på jobb, og så møter jeg mye kvinnelige produsenter og sånn, så jeg skulle gjerne hatt mer av det. Derfor så var det veldig riktig for meg å gå inn i Her og være en del av engasjementet der. De lanserer først i mars, så akkurat nå så jobber vi med utviklingen av programmet som kommer. Og der så har jeg jobbet på en operasjon, som vil si at jeg da har levert filmproduksjon, mine tjenester, mot at jeg da har fått aksjer i selskapet. Ja, nettopp. Men hvordan går det selskapet rundt? Altså, tar du betalt av de som skal ha hjelp, eller får dere noe offentlig støtte, eller er det noe... De kommer til å, på plattformen, så kan man kjøpe medlemskap. Mm-hmm. Så vil det være mye workshops, kurs, masse forskjellig. Det er ikke alt jeg kan fortelle om helt ennå heller. Nei. Har du noen gode historier om ting som har gått skeis, som du gjerne vil at folk skal vite om, så de ikke gjør samme feil som deg? Ja, jeg har klart å brekke et minnekort som 17-åring på oppdrag, fordi at jeg hadde det på de eldre Mac'ene i siden på PC-en. PC-en falt i gulvet, og minnekortet brakk. Det jeg vil si er viktig da, er å ringe kunden. Vær brutalt ærlig med en gang. Si hva som har skjedd. Jeg var veldig lei meg. Jeg viste at jeg var lei meg. Og gjør aldri det igjen. Jeg setter aldri inn et minnekort eller jobben harddisk uten å sitte helt stille på et bord. Så det vil jeg anbefale alle å gjøre. Også på alle oppdrag, ha med et backup-kamera, fordi du vet aldri hva som kan skje. Nei. Og i de fleste kameraer i dag, så kan du ha to minnekort. Ja. Og da kan det være lurt å kjøre samme informasjon til begge minnekortene, for eksempel. Hvis noe sånt skulle skje, så har du... Det er et regel vi har i din bryllupsfilm. Vi skyter alltid på
på to kort. Og det uten unntak, uansett. Mm. Jeg hadde akkurat tenkt å nevne særlig til bryllup. Ja. For det ikke bare liksom å be gjestene og brudepar komme tilbake dagen etterpå og si «Hei, du, det gikk noe gærent, kan vi ta det igjen i morgen?» Ja, eller liksom... be de ta skiss igjen i kirka. Ja, ikke sant? Det blir litt dumt. Så ja, og vær nysgjerrig, vær frem på og still spørsmål, vis at du har lyst, for det ser folk. Mm. Men du må jo, det jo flere og flere som skaffer seg et kamera, skaffer seg litt lys, prøver å skaffe seg noen kunder og gå ut og gjør akkurat det du gjør. Hvordan skiller du deg ut? Hvordan er du kreativ? Hvordan skaper du noe som noe annet enn det du gjorde sist? Jeg bruker veldig mye sosiale medier, både til å få nye kunder og jobbe med utviklingen av kundene jeg har. Jeg tror det veldig viktig å vise ansikt utad, spesielt som foto- og filmbedrift, også bryllup for den saks skyld, at man viser at her er jeg og viser arbeidet man gjør. Og en ting jeg har begynt å gjøre litt i det siste er å dele arbeidshverdagen på TikTok. Og der har jeg ikke mange følgere i det hele tatt, men jeg deler hva jeg jobber med, sånn at det er synlig for bedrifter. Mm. Og det som er gøy er at på TikTok så har jeg fått meldinger i kommentarfeltet av bedrifter som skriver sånn «Hei, vi har lyst på filmproduksjon, kan du ta kontakt?» Yeah. Og på vei inn hit nå så var det et klesmerke som sendte meg melding på Instagram som også hadde sendt meg på TikTok. Så jeg tror i dag så er det veldig viktig å være der kundene er, og hvor er kundene mest i dag? Sosiale medier. Mm. Hvilke sosiale medier bruker du utenom TikTok? Jeg bruker også Instagram, mm. og den er koblet til Facebook, så det går automatisk ut der. Ja. Så har jeg ikke begynt å bruke LinkedIn veldig aktivt, men det vil jeg anbefale alle andre å gjøre. Det er noe jeg også burde gjøre mer av. 9 av 10 bruker LinkedIn, den siste anbefaler det, eller noe sånt. nettopp. Hvordan setter du prisene på dette her? Altså, bedrifter har jo ofte en annen betalingsvillighet enn private, og nå har jo i din bryllupsfilm så er det jo private, mm. og private har jo en tendens til å ikke forstå hva ting koster. Ja. Men det er kanskje lettere hos bedrifter. Hvordan finner du et riktig prisnivå, og hvordan setter du disse tingene? Jeg bruker proff, og så ser jeg ser på regnskapet til bedriften, også for å nettopp ikke legge meg alt for høyt og være helt ute prismessig. Og så snakker jeg med dem. Jeg stiller mye spørsmål i møte ofte når de spør om filmproduksjon. Så er det veldig mye detaljer om hva de ønsker, hvor mye de ønsker, hvordan de ønsker det. Og utifra det så klarer jeg å sette sammen og skjønne hva jeg burde prise meg på. Men det har vært en erfaring som jeg har priset meg alt for lavt i starten. Som jeg nå tenker at det er helt sykt at jeg leverte det til den prisen. Men man lærer, og så må man tørre å ta litt høye priser. Man skal leve av det her. Mm. Men det er jo lett, særlig når du er ung, å ta en lav pris. For det første, det nevnte med at du har lave kostnader, men også at du trenger å komme deg inn i et marked. Og det er selvfølgelig lettere å få innpass hvis kunden føler at de ikke risikerer noe særlig. Ja, blir det ikke så bra, så er det ikke så farlig, koster ikke så mye. Mm. Så vi gir henne en sjanse. Men det er jo farlig også, fordi du setter jo en presedens for de som kommer etter deg. Mhm. Og ja, de unge, ja, de skal bare ha så lite, ja, men da kan vi finne, når noen skal ha mer, så kan vi bare finne nye unge som kan gjøre det til den lave prisen. Ja. Og så har du jo ødelagt markedet. Men den følger jeg veldig mye på. Fordi noen kunder sier det at, ja, men vi kan jo, og spesielt i bryllup, vi har en onkel eller en familievenn som kan gjøre det for 10.000. Mm. Men så er det sånn, ja, men han kan ikke garantere å levere altså, den viktigste filmen du kanskje noen gang får da. Og han har ikke erfaringen hvis noe skjer, hvis noe går skjer, så han har kanskje ikke regierfaringen på hvordan han skal posere brudeparet, alle disse tingene. Så det sier jeg at det anbefaler jeg dere virkelig å tenke på. Mm. Det samme med bedriften også, at jeg håper at de kan se verdien jeg leverer, og at det faktisk er skummelere noen ganger å velge noen som tar en alt for lav sum. Og så synes jeg at folk i bransjen generelt bør være flinke til å prise seg for å hjelpe hverandre. For i det alle begynner å ta lavt, så går vi ned samme veien alle sammen. Ikke sant? Men hvor mye jobb ligger bak dette her? Når du skal lage en bryllupsfilm, og så er jeg på nettet, så får du en 5-10 minutter til bryllupsfilm. Mm. Og for de fleste høres jo det latterlig kort ut. Ja. Her står vi på hele dagen fra tidlig på morgen til sent på kveld, og så blir resultatet mellom 5-10 minutter, og så betaler vi 20 000 kroner. Mm. Det høres jo... Ja, mer enn 20 000. Ja. Nesten dobbelt. Ikke sant? Kommer litt an på hvor lang filmen skal være, og hvor stor pakka skal være, men fortell litt om hva som ligger bak det, hva som er jobben, og hvorfor det koster så mye. Ja, bryllup er en ekstremt stor jobb. Det tror jeg alle vet som driver med bryllup. Det er all planleggingen i forkant.
Våre brudepar tar ofte kontakt 2 år eller 1 år før bryllupet, og hele tiden da så har vi en jevn oppfølging. Og vi følger de opp, vi hører på hva planen når planene endrer seg, vi sitter og hører om alt om kjolen, kaka, de involverer oss veldig mye, og vi vil nettopp være involvert. Og så, så det tar jo masse tid selvfølgelig. Hele tiden skal jo også nettsiden oppgraderes, og alle disse tingene var på plass. Vi må ha Instagramen i gang. Hvis ikke så får vi jo ikke nye kunder. Og så er det jo bryllupsdagen, og da er det vanligvis 12 timer vi ute og filmer. Men det tar jo mer enn 12 timer det også. Du skal jo kjøre et sted, du skal være forberedt, du skal stå opp, du skal jo pakke den kamerabaggen. Og når du kommer hjem, så klør det litt i fingrene etter å bare overføre med en gang, for man er jo livredd for at, tenk om noe har skjedd med kortene, det har aldri det, for vi skyter dobbelt. Ja, men man vil gjerne bare få bekreftelsen og overføre. Og så begynner jobben. Og du skal kanskje sitte og se gjennom, la oss si man er to som har filmet, da har vi kanskje 10 timer opptak, som er mange, mange terabyte. Vi filmer alltid 100 frames 4K. Det er såpass, ja. Så det er et helt ekstremt store filer, så bare det å jobbe med disse filene tar tid. Så er vi nødt til å se noe materiale. Vi må finne sanger og musikk som er tilpasset kunden. Det er veldig viktig for oss at det vi bruker passer til hvordan dagen og viben deres er. Og så skal du sitte og redigere det her, og det vil jeg si tar, hvis man sitter effektivt hver eneste dag, og da snakker jeg ikke om 8 timer, men 10-12 timer, hver dag, så kanskje du klarer det på en uke. Men det tar mye tid, og det er viktig å ta et steg tilbake. For en kunde? Ja. Det er fordi vi legger så mye hjerte og sjel i det. Du kunne bare på en måte sette inn noen klippene, og så bare satt sammen noe i kronologisk rekkefølge. Men vi er mye mer opptatt av den følelsen av å føle, og lage en film som viser hvordan dagen var. Hadde det kostet veldig mye mer hvis den filmen var 15 eller 20 minutter enn en halvtime, eller hadde det bare blitt en dårligere film fordi den hadde vært dårlig klippet? Den hadde kostet mer, den hadde ikke blitt dårligere. Nei. Det er veldig mange bryllupskunder som ønsker filmer på rundt en halvtime. Da har vi noe som heter skreddersydd løsning. Så betaler de en litt høyere sum, og så får de det. Ja. Vi klipper det like nøye. Så det er ikke sånn at det egentlig er ganske kjedelig med et bryllup, så da rekker man høydepunktene på 10 minutter, og det er ikke noe vits i noe mer? Eller? Det er jo opp til bryllupskunden da, hva de vil ha. De fleste vil jo ha nettopp disse korte filmene, sånn at de kan vise det rundt. Og nå er det veldig mange som også vil ha disse 1-minutt-versjonene til å dele på Instagram og sosiale medier, som er veldig forståelig. Men de lengre filmene er bare viktig at man blir enig om på forhånd, for det er noe med hvordan vi filmer. Så at vi holder klipp litt lenger og lager det til litt mer sånn dokumentarisk. Ja, nettopp fordi at har du en lengre film, så har du lengre klipp. Ja. Ja, du har ikke bare flere klipp. Nei, riktig. Nei, nettopp. Du har 3 selskaper. Hvor gammel er du nå, hvis jeg kan spørre om det? Jeg er 23. Du er 23. Hvor mange selskaper har du når du er 25, 30, 40? Oi! Det... Er du liksom sånn som bare vil vokse og vokse og drive med alt mulig rart innen dette her, eller vil du heller fokusere? Jeg tror mitt hjerte... Og det, altså når det brenner i meg, og jeg virkelig elsker det jeg driver med, det er å utvikle selskaper, og drive med selskapsbygging. Så jeg tror nok ikke at disse 3 selskapene er de 3 siste jeg har. Jeg kommer nok til å utvikle nye prosjekter, og jeg lærer for hvert prosjekt, og da kan man videreutvikle. Om det blir innad i noen av selskapene, det kan godt hende, men det blir nok ikke de 3 siste. Trenger du mye kapital for å gjøre dette? Jeg har startet kjempetrygt, så når jeg startet når jeg var 17, så brukte jeg pengene jeg tjente på å kjøpe utstyr. Så helt tilbake til det vi snakket om med YouWish, så brukte jeg faktisk en GoPro. Kan Oi, du tro det? Pass, ja. Ja, likevel fikk jeg kunden. Ja. Men det var det jeg hadde. Jeg stilte opp med det jeg hadde. Og så for hver gang jeg da fikk betalt, så kjøpte jeg litt mer og mer utstyr. Og etter videregående så hadde jeg en jobb ved siden av for å få det til å gå rundt i starten. Og... så måtte jeg til slutt bare tørre å gøtse. For jeg var sånn, nå bruker jeg så mye tid på den jobben, som tar tid fra selskapet, som gjør at jeg selvfølgelig får mindre åpensetning, jeg har mindre kapasitet. Og da fikk jeg skikkelig spark bak. Ja. For da må du faktisk. For hadde du satsa tyngre, så hadde du tjent mer, og da enn det du gjorde på den sidejobben. Ja. Ja, men så, da må du risikere noe. Ja. Ja, jeg angrer på at jeg ikke tok den sjansen før. Samme studie også. Jeg følte nok lenge at her bør jeg ikke være så veldig mye med lenger, men så blir man, fordi at det er trygt, og hva skjer når jeg dropper ut? Ja. Men begge gangene så har det vist seg å være helt riktig. Ja, for
essensen her er kanskje å bevege seg ut av komfortzonen og gjøre noe man kanskje ikke tror man tør å gjøre. Ja, det tror jeg alle egentlig bør gjøre mer av. Mm. Jeg tror folk er veldig opptatt av å leve i det behagelige. Det er jo, det ligger i menneskets natur. Men å tørre å gjøre ting som man kanskje er litt redd for, eller synes er skummelt. Jeg synes det er litt skummelt å være podcastgjest i dag, og kroppen min synes det er ubehagelig å gjøre det, men så vet jeg at det gir så mye når man viser seg selv at man tør, man bygger på en måte selvtillit. Og sammen med å sende mail til den kunden, dra innom den kunden, ring den kunden, bare gjør det. Du må ha gjennomføringskraft, hvis ikke så blir du bare værende. Mm. Er det viktig at du vokser på det personlig, og jeg tenker jo alltid, uansett om det er type jobb du gjør, eller du bare søker en ny vanlig 9-4 jobb, 8-4 jobb, hvis du tror, eller hvis du er overbevist om at du takler den jobben 100%, så har du egentlig satset for lavt, tenker jeg. Tenker jeg. Da bør du satse litt høyere. Ja, og samme hvis du setter deg noen mål, og du tror at du kan nå dem, da har du satt for lav mål. Mm-hmm. Men flere bein å stå på er vel også et stikkord her. For det er jo risikabelt hvis du bare tar bryllup, eller du bare tar en viss ting, og så blir det tørke i det markedet av en eller annen grunn. Hva gjør du hvis en ny pandemi kommer, for eksempel? Hvor står du da? Da har jeg heldigvis akkurat nå har jeg flere bein å stå på, og andre prosjekter å jobbe med. Og så tror jeg at jeg hadde brukt pandemien litt til min fordel, og sett på sånn, ok, men hva kan jeg gjøre nå? Hva trengs nå? Ok, det er mindre filmproduksjon, hva kan jeg gjøre i stedet? Så det tror jeg veldig mange gjorde i pandemien også, og fikk kanskje brukt sin kreative side. Men ja, jeg tror sikkerheten min er at jeg stoler på meg selv, jeg vet at jeg kommer til å gjøre den jobben som trengs om jeg kommer utenfor noe vanskelig. Og per nå så er ingen av selskapene mine har ikke store utgifter. Så jeg er ikke så redd der. Nei, for du har ikke store lokaler og masse ansatte og masse... For de som jobber i min bryllupsfilm, er de partnere eller er de ansatte som du lønner, eller hvordan... De er partnere, ja. Så de har aksjer i selskapet. Ja. Og det er jo fordi også bryllupet er sesongbasert, så det er jo ikke en fulltidsjobb rundt hele året. Nei, nettopp. Så det var den beste måten å løse det på. Ja, og det er jo også en lavere risiko hvis det skulle bli noe stopp. Veldig mye lavere risiko, og så veldig mye fordeler. De føler jo at de er jo en del av selskapet, og vil jo at din bryllupsfilm skal gjøre det best mulig. Så det er kjempebra når man har nok tillit til folk, og de har jobbet lenge i din bryllupsfilm uten aksjer, kun som å blitt innleid og vært med i bryllup. Og så ser jeg at de har litt den samme lidenskapen jeg har, og da tror jeg det er viktig å ta vare på de folka. Mm. For det jeg risikerte da er jo at Emma og Ingrid, som det heter, som nå er i din bryllupsfilm, hadde gått ut av jobben med meg og startet noe for seg selv. Og blitt konkurrenter. Ikke sant? Mm. Så ta vare på bra folk. Mm. Absolutt. Andre tips du har å komme med, eller livserfaringer, eller arbeidserfaringer, eller... Jeg vil gi et tips om nettverk. Jeg tror alltid jeg har skjønt at nettverk er viktig, men nå de siste årene så har jeg fått øynene opp på hvor viktig det faktisk er. Dra på masse eventer, og tørre å gå bort til folk man synes er interessante. Snakk med folk. Og sånn som jeg selv har sendt veldig mange DMs på Instagram og spurt, eller sendt en melding og sagt, jeg synes det du jobber med er veldig interessant. Kunne jeg fått lov til å spandere en kaffe på deg? Mot at jeg spør deg litt om jobben din. Og det synes jo folk bare er veldig, veldig hyggelig. Så bygg nettverket ditt, det er veldig mange måter å gjøre det på, og dra på venter. Et eksempel er Startup Extreme, som jeg dro på, og der møtte jeg Donna, som er grunnleggeren av Her, og vi snakket sammen og ble kjente der, jobbet litt sammen etterpå, og så fikk jeg til slutt da aksjer i Her. Det er jo en reise da, men det sier litt om, hadde jeg aldri vært på Startup Extreme, så hadde jeg heller aldri vært en del av Her. Så det er veldig viktig å være rundt, vise ansikt, nettverket, og ikke minst bare tørre å snakke med folk. Mm. Ja, for det er jo tilfeldige møter som gjør at man får sånne muligheter, og jo mer du stiller opp, jo flere tilfeldige møter blir det jo. Mm. Og se etter det. Vær nysgjerrig, still masse spørsmål. Mm. Plag alle rundt deg. Ja. Neida. På en hyggelig måte. Ja. Spander den kaffen. Mm. Ja, nei, så man må tørre. Man må... Og det er jo litt unorsk, ikke sant? Fordi at på nettsiden dine så bruker du jo mye tid og mye plass på det svært unorske, og egentlig å skryte av deg selv. Og det er ikke nordmenn komfortable med. Nei.
og du tar kontakt med fremmede, det ikke en typisk norsk ting å gjøre. Og du jo frem på, og vi liker litt mer å være litt sånn, ja nei, ikke tenk på meg. Mm. Men du kommer vel ingen vei hvis du gjør det. Da blir du der du ja. Men det ubehagelig. Jeg synes også det ubehagelig, og veldig ofte tenker jeg sånn, hvorfor deler jeg det her? Hvem bryr seg om hva jeg gjør i dag? Mm. Men så vet jeg jo hva det gir. Det gir jo kunder, og folk synes det gøy å holde på. Og så må man tenke andre veien sånn, ok, hva hadde jeg tenkt hvis noen kom bort til meg på et event og var sånn, hei, jeg har lyst til å snakke med deg. Du hadde jo ikke tenkt sånn så rart. Nei, ikke sant? Man synes jo bare det hyggelig. Hvis du gjør det på bussen, så det kanskje litt rart, men... ja, for vi er litt tilbakeholdende. Men man skal jo selvfølgelig være ydmyk. Men vær frem på, tørre å snakke om deg selv. Tørre å skryte av deg selv og det du får til også. Det føler jeg veldig mange holder litt tilbake på. Mm. Og jeg tror det kommer til å gjøre at du kommer lenger veldig mye fortere. Og det jo en fordel for deg at du bor i et land med folk som litt kanskje tilbakeholdende og litt introvert og ikke tørre å stå frem. For når du da tørre å stå frem, så har du en fordel. Ja. Jeg tror hvis du drar til USA for eksempel, så er det mye mer del av kulturen å stå frem og skryte av seg selv. Mm. Og da blir jo den konkurransen mye, mye hardere. Absolutt. Så sånn sett så er det jo en fordel hvis man tør å være litt frem på i Norge. Og ta litt plass, rett og slett. Ja. Og det har jo vært en sånn tradisjonell kjønnsting at kvinner skal ikke ta plass. Mm. Og det helt sikkert vanskeligere for kvinner å ta plass og blir møtt på en annen måte. Ja. Desto tøffere er det når dere tør å gjøre det, synes jeg. Takk. Mm. Få høre om Manchester. Mm. Manchester er et av de største oppdragene jeg har hatt til nå. Og måten jeg fikk det oppdraget på er at det er et selskap i Drammen som jeg har jobbet litt sammen med. Jeg har søkt jobb der veldig mange ganger. Ikke fått svar, og så har jeg fortsatt å søke. Sånn jo jeg litt. Og til slutt så fikk jeg svar, og fikk jobb med de, og hadde det veldig fint når vi jobbet sammen, men fant nok ut at jeg skulle heller fortsette med eget selskap. Og holdt fortsatt kontakten, god stemning, og plutselig en dag så ringer han sjefen i det selskapet meg, og så sier han sånn, Maria, vi har fått et oppdrag her, og det om en uke, vi har ikke kapasitet, kan du ta det? Så sier jeg sånn, ja, når det? For datoene, det passer, og så sier han til meg, det filming av et fotballag. Den grei. Og så får jeg da en mail som er skrevet på engelsk med logo nederst av Manchester City. Og så tenker jeg sånn, ok, dette spam, dette en feil, men så skriver de om denne filmingen da. Så jeg ringer han opp med en gang, og så sier jeg sånn, du, jeg har fått en mail av Manchester City, er dette riktig? Så var han sånn, ja, jeg sa jo fotball. Så var jeg sånn, ja, men, ok, fotball, ja. Så da fikk jeg oppdraget. Vi firmaet Champions League Trophy Tour, hvor de reiser rundt med Champions League-troféet med tidligere trenere og spillere. Og da støtter de en del veldedig formål. Så den første dagen så var vi og filmet et lag hvor de trente et lag da, som hadde funksjonsnedsettelse. Og det var så god stemning og så fint. Og videre så filmet vi blant annet en som het Alf som hadde ALS. Og da hadde Haaland lagd en egen hilsen til han. Og vi kom inn der, viste han den. Han fikk se troféet, og det var så fint og rørende øyeblikk. Og samtidig litt sånn trist at andre er i sånne situasjoner. Men veldig viktig å sette fokus på akkurat det. Og veldig fint at Manchester gjør sånne ting. Mm. Så jeg tror alle sammen den dagen satt igjen med litt sånn klump i magen, men samtidig glede fordi det nettopp var så fint da. Så jeg føler meg veldig heldig som fikk lov å dokumentere de øyeblikkene vi opplevde de 4 dagene. Da. Mm. Og det var igjen fordi du maste, og du maste, og du maste, og du maste, og du ga jeg det aldri. Jeg maste, jeg slutta ikke å søke, for jeg tenkte at til slutt så må de jo bare ta meg inn til et intervju. Mm. Og det gjorde de jo. Men jeg tror det et årsperspektiv på 2-3 år, hvor hver gang de la ut en stilling så søkte jeg, og når de også ikke la ut stillinger så sendte jeg mail, og jeg fikk ikke svar. Nei, men det jo en god konklusjon. Ja. Vær frem på, stikk ut huet, ha flere bein å stå på, ikke gi deg. Ja. Jeg tror folk synes det imponerende også. Jeg tror også han tenker at, ok, nå har hun søkt 5 ganger, skal vi bare få henne inn, så er vi ferdige med det, men så går det bra likevel da. Så jeg tror egentlig folk bare synes det kult å vise interesse. Alle vil jo også ha medarbeidere som så interesserte. Mm. Så, ja. Veldig, veldig spennende. Ja. Jeg synes det var en god historie å avrunde på. Ja. Ja. Tusen takk for at du kom, Maria. Takk for at jeg fikk komme. Tusen takk for alle som så på, alle som hørte på. Mitt navn Erik Forlund, teknisk ansvarlig Thomas Brun, og vi tilbake om en uke.